År 880, slaget ved Fjaler. Slaget ved Fjaler sto mellom Harald Hårfagre og Atle Mjove den Tynne, også kjent som Atle Jarl. Harald Hårfagre var opptatt, så han sendte jarlen Håkon Grotgarsson. Begge jarlene døde, men Atle klarte å komme seg over til ei øy, og denne øya heter i dag Atløy. År 920. Slagene i Bjarmaland. Det var mange norske vikinger som dro til Bjarmaland, som var det vikingene kalte Russland. Blant annet Erik Blodøks og Olav den Hellige skal ha hatt slag der. Dette symboliseres i bildet med hest og spyd. År 950, slaget ved Rastakalv. Slaget ved Rastakalv sto mellom sønnene til Erik Blodøks og Håkon den Gode med hjelp fra den lokale høvdingen Egil Ulserk. Håkon den Gode vinner slaget, men Egil Ulserk blir drept og gamle Eriksson dør av sårene sine. Bildet er av Egil og gamle som slåss. 954, slaget i Blodheia ved Avaldsnes. Slaget ved Blodheia ved Avaldsnes sto mellom Håkon den Gode og Erik Blodøks sine sønner. Guttorm Eriksson ble drept og fikk de andre sønnene til å flykte til Danmark. Slaget skal ha vært så blodig at stedet ble kalt Blodheia i lang tid. Bildet representerer Guttorm Eriksson. For eksempel, de to kvinnene som er buried i Oseberg shipburial i Norge must have been very highly regarded by their society because they are given this rich big shipburial as though they were kings. Historical sources give us the name of some queens such as Gunhild who was married to Erik Blodøks. År 954, slaget ved Steinmore. Slaget ved Steinmore i England sto mellom Erik Blodøks og Oswulf. Dette er slaget hvor Erik Blodøks dør. Bildet er av Erik Blodøks og Gunhild Kongsmor. Gunhild er representert i bildet fordi hun er beskrevet som en stor intrigemaker og politisk aktiv. Det er ikke noe skrevet om at hun selv var med å slåss, men at hun hadde stor innflytelse på hva sønnene gjorde. År 961, slaget ved Fitjar. Slaget ved Fitjar sto mellom sønnene til Erik Blodøks og Håkon den Gode. Håkon vinner slaget, men dør av sårene sine, som betyr at Harald Gråfell, som var sønn av Erik Blodøks, blir konge. Bildet er derfor av Harald Gråfell. År 962, slaget ved Båds. Slaget ved Båds sto mellom Erik Blodøks sine sønner og kong Indulf i Skottland. Kong Indulf ble drept, men Skottland vant slaget, og dette gjorde slutt på vikingenes kontroll i landet. Bildet er et ødelagt vikingskjold som symboliserer tap for vikingene. Guess. Go back to the town. Find anyone who can fight. Anyone who can hold a weapon. År 970. Slaget ved Jørungavåg. Slaget ved Jørungavåg sto mellom Håkon Jarl og en dansk hær med hjelp av leiesoldatene Jomsvikingene. Håkon Jarl vant slaget og slåss for et norrønt Norge. Bildet som originalt er av Christian Krog blir ofte brukt når det er snakk om Håkon Jarl. År 975. Slaget ved Limfjorden. Harald Gråfell ble lurt av danskekongen Harald Blåtann til å komme til Danmark. Da han ankom, ble det slag, og Harald Gråfell ble drept. Bildet er av en døende Harald Gråfell. År 991, slaget ved Maldon. Slaget ved Maldon sto mellom Olav Tryggvason og Burtnott i England. Olav vinner slaget, og Burtnott blir drept. Olav Tryggvason var også kjent som Olav Kråkebein, fordi han alltid så på kråker som et magisk tegn. Derfor er slaget ved Maldon representert med en kråke. Fordi da vi